skal snakke om transplantasjoner. Det er et stort tema, og i litt i motsetning til det som på de andre forelesningene i dag, da, så dette behandling som strekker seg langt, langt, langt tilbake i tid, som har pågått en stund, men hvor det på en måte stadig skjer endringer. Så jeg har lagt opp foredraget, så må vi gå gjennom hva transplantasjoner er, og så bygger vi inn underveis de nye tingene vi jobber med. Da. Så vi skal snakke litt om, på en måte, om stamceller, blodstamceller, litt om immunsystemet og kreft, litt, måtte fortsette litt det Alexander har snakket om, og så forskjell på hva som allogen og hva som autolog transplantasjon, og så må vi snakke om komplikasjoner til transplantasjon, ikke sant? Det er jo på en måte derfor denne behandlingen sentralisert, og at det få som jobber med det, fordi at det en behandling som assosiert med komplikasjoner, og den veldig avhengig av, på en måte, erfaring til de som gjør det, og på en måte hvordan man selekterer og behandler pasientene. Og så skal vi snakke litt om transplantasjoner hos eldre, hvem og når. Og som sagt, så jo transplantasjoner en behandling som gitt i mange år. Men det var modige leger som startet på 60- og 70-tallet og forsøkte seg fram og fant fram med vevstyper og hvordan man skulle gjøre det. Og så har man sakte men sikkert fått mer og mer erfaring. Så hvis dere ser antallet transplantasjoner som gjøres i Europa nå, så gjøres det allogene, da, det gjøres det cirka litt under 10.000 per år, og det gjøres over... Er det 18.000 eller 15.000 autologe transplantasjoner. Vi i Norge, vi hang litt etter en stund. Vi var litt konservative, slik at vi transplanterte færre, sånn som det bildet her viser fra 2014, enn i nabolandene våre. Men i dag så nok det tallet minst like høyt i Norge som i andre land, og transplanterer vi helt på jevn. Dette fra 2021. Jeg tror at i fjor så transplanterte vi 147 voksne pasienter, og det var litt over 20 barn, så man begynner å nærme seg 170 allogen stamceller transplanterte i Norge per år, og det ganske likt det man gjør i Danmark og Sverige. Det vi må snakke litt om er at transplantasjon egentlig ikke en behandling, det en del av en større behandling. Ikke sant? Og det fordi at ved akutte leukemier så ikke problemet det at den cellegiften gir ineffektiv. Den har ofte veldig god effekt hos veldig, veldig mange pasienter i starten. Problemet jo at pasientene får tilbakefall. Og transplantasjon den behandlingen vi putter på i etterkant for å sikre at pasientene ikke får tilbakefall. Slik at i dag så det slik at vi bruker det hos noen utvalgte pasienter tidlig, der vi vet at de får tilbakefall. Så bruker vi også en stor andel pasienter som har fått tilbakefall for å forhindre nye tilbakefall og sikre langtidsoverlevelse. Yes. Men før vi kommer mer til det, så må vi snakke litt om benmargen, og dette har vel Alexander snakket litt allerede om, at inn i benmargen, inn i de store røde knoklene, så det stamceller. Og disse stamcellene, de produserer blod, ikke sant? Og det består hovedsakelig av tre deler. Det de røde blodlegemene, det blodplater, og det immunsystemet da, som bekjemper infeksjoner. Og disse stamcellene kan vi hente ut, og de kan vi putte inn i andre personer, da, eller seg selv. Slik at hvis vi putter det inn fra en pasient og putter det tilbake, så kaller vi det autolog transplantasjon. Og hvis vi tar det ut fra en annen person, så kaller vi det en allogen transplantasjon. Så derfor bruker jeg disse begrepene nå, bare autolog og allogen fremover. Og så de på allogen, så har vi en videre underdeling. Ikke sant? Vi kan få fra en familieiver, eller vi kan få fra en ubeslektet iver. En familieiver, det hovedsakelig barn. Nei, beklager søsken, hovedsakelig søsken, sjelden barn. Og sannsynligheten for at man har en søsken som kan være familieiver ca. 25%. Så de aller fleste vil trenge en i en blodbanksystemet som match. Og der sannsynligheten for å være match til en tilfeldig trukket i blodbanken en til en million nesten. Så det krever store blodbanksystemer da, for å kunne finne givere til allogene transplantasjoner. Og for de aller fleste så det slik at stamcellene de henter vi ut når vi først har funnet en giver med en sånn aferesemaskin. Da ligger pasienten tilkoblet, får en veneflon i begge albuene, og så har man stimulert benmargen til pasienten med hormoner slik at stamcellene kommer ut i blodet. Så i løpet av 3-4 timer så det en sentrifuge der som sentrifugert ut stamcellene, og så får man de sånne poser. Og denne form for høstingen den bruker vi hos 90-95% av pasientene.
alle med autolog transplantasjon og veldig, veldig mange til allogen stamcelletransplantasjon. Den god gamle måten å hente ut stamceller på som man gjorde I gamle dager, det var at man stakk I de store rørknoklene og sugde ut. Det gjør vi bare I veldig, veldig få tilfeller, og det I de tilfellene hvor på en måte, vi ønsker litt mindre immunsystemet med. For det litt mindre immunsystem med I benmargen enn det når vi henter det fra blod. Så har vi en siste mulighet, og det bruker vi en gang hvert jubelår. Og det å tappe blod fra morkaker. Da kommer morkaken ut etter en fødsel sånn. Og så kan man tappe fra disse navlestringvenene man ser her. Da. Her kan man stikke en nål, så kan man tappe alt dette blodet som inne her. Det ikke mye. Fordelen med dette at dette helt umodne immunceller. Slik at her kan vi transplantere over en veldig stor barriere, veldig vevsulikt. Slik at vi kan få et immunsystem og en benmark til å komme inn I en helt fremmed person, hvor det veldig, veldig ulikt. Ulempen at det immunsystemet bruker det ofte år på å vokse ut, og det veldig stor komplikasjonsrate. Så selv om dette teoretisk en giver til veldig, veldig mange, så det veldig mange for mange en dårlig løsning, fordi at de vil ikke tåle det grunnet til infeksjonsrisikoen. Så dette gjør vi veldig, veldig sjelden, og kun I de tilfellene hvor vi ikke finner noe annen giver. Og det kanskje en gang hvert fjerde år. Ja. Så tilbake, autologe transplantasjoner, det vil si der hvor man tar ut fra pasienten selv, og gir en transplantasjon, det gjør både vi bort på Rikshospitalet, og så gjør de det hos Alexander på Radiumhospitalet, og det det ved for aggressiv lymfekreft. Det hovedsakelig hos pasienter som har fått tilbakefall, og der oppnår man kurasjon av ca. 50% av pasientene, roughly. Og så gjør vi det bort på Rikshospitalet for myelomatosepasientene, og da det egentlig ikke for å kurere pasientene, da det for å forbedre tid uten sykdom. For eldre studier så det gjennomsnittlig 18 måneder. Og så har vi også begynt å gjøre det for en økende gruppe pasienter, og det MS-pasienter. Og de har jo ikke kreft, men da gjør vi det for å restarte immunsystemet til de pasientene. Og en autolog transplantasjon, det foregår på følgende måte, at pasienten har høstet stamceller, så kommer de til oss, eller til radiumhospitalet, og så legges de inn, og så får de cirka en uke med cellegift. Og så får de infusjon av stamceller, og så får de en periode etter stamcellene har kommet inn, hvor de har bivirkninger av cellegiften med tynne slimhinner, og de har infeksjoner. Så vokser benmargen da ut cirka 21 dager etterpå, og så kommer de seg. Hvis man gjør det for myelomatose, så det ganske likt, men I stedet for en uke, så det bare en dag. Og da også denne perioden også litt kortere. Men ikke sant, det cirka en 5-6 ukers behandling, disse autologe transplantasjonene. Og pasientene kommer seg relativt raskt og bra etter transplantasjonen, og infeksjonsrisikoen egentlig bare de tre første månedene etter transplantasjonen. Så en autolog transplantasjon, det farlig? Svaret på det nei. Det mindre enn 2% av pasientene som havner på intensivavdelingen, og det veldig lav dødelighet de tre første månedene etter transplantasjonen. Nå har vi begynt å transplantere litt eldre på autologt, og det går bra. Og så begynner vi å transplantere litt flere og litt andre MS-pasienter, og det går også veldig, veldig bra. Så dette transplantasjoner vi har gjort I snart 30-40 år, og det en tøff behandling når du står på, men det godt tolerert for alle. Så har man den andre transplantasjonen, allogen. Nå skal jeg snakke om, altså ikke de som får av seg selv, men ikke sant, de som får av noen andre, enten en familieliver eller en fra blodbankene. Og som jeg sa I sted, ikke sant, dette behandling som vi hovedsakelig bruker for å forhindre tilbakefall, eller av akutte leukemier, eller å behandle de som har en akutt eller kronisk leukemi, hvor annen behandling ikke har fungert. Det en veldig viktig forutsetning før vi gjør disse transplantasjonene, at de må ha respondert på behandling. Man må ha god kreftkontroll. Og hvorfor det kommer jeg tilbake til. For å forstå allogen, forskjellen på allogen og autolog, så må vi snakke litt om immunsystemets oppgave. Da. Og immunsystemet har jo på en måte mange komplekse oppgaver. Vi sier egentlig det ofte fungerer som en hjerne, at det skal gjenkjenne ting som ikke seg selv,
og det skal drepe dem, men det skal også regulere slik at immunsystemet ikke dreper ting i kroppen, slik at det ikke får autoimmune sykdommer. Og så skal det huske, det skal huske at det har vært borte I noe farlig før, det skal huske at det har fått covid-vaksine, slik at neste gang man treffer på covid, så skal man måtte reagere raskere og ikke bli så syk første gang man fikk covid. Og den delen av immunsystemet som, måtte som har ansvar for dette, det lymfocyttene. Det det vi kaller det adaptive immunsystemet. Dette et immunsystem man fødes med, som da på en måte helt blankt når man fødes og I løpet av livet, så lærer det infeksjoner man borti. Men det har også I oppgave å gjenkjenne kreftceller, ikke sant? Der det en kreftcelle som plutselig har begynt å få frisk celler som plutselig blir til kreftceller og begynt å få ting, og da skal disse immuncellene, de skal drepe de. Ikke sant? Og dette, I motsetning til det medfødte immunsystemet, så fungerer dette sakte over tid, over uker, og det kan trenes. Og det dette vi utnytter ved allogen transplantasjon, når man tar et immunsystem fra en frisk person og putter inn I en syk person. Da trener man et friskt immunsystem til å gjenkjenne kreft I en syk pasient. Slik at pasienten som har kreft får et immunsystem som måtte hvor denne prosessen her begynner å fungere på nytt, for de har mistet den fra seg selv, fra før de hadde kreft. Men denne balansen I immunsystemet viktig. Ikke sant? Immunsystemet alltid en balanse. Skal det gjenkjenne for mye, eller skal det akseptere for lite? Da? Og dette forskjellen på måte at hvis man får en blåflekk, så skal ikke det bli masse puss og veldig stor betennelse. Det skal på en måte bli en blåflekk, så gjør vondt et par dager, og så skal det gå vekk. Og får man bakterier der, så skal det bli litt puss, og så skal det det skal kjenne at dette ikke en blåflekk, her det bakterier som skal vekk. Og det denne balansen immunsystemet driver med hele tiden. Og det var jo veldig lenge omdiskutert, husker jeg, at om immunterapi det hele tatt var mulig. Men alle lymfomleger hadde jo sånne pasienter som det her, som hadde en annen sykdom, ikke en lymfekreft eller benmarkskreft, men malignt melanom. Så en sjelden gang så plutselig ble de mistet I pigmentene, og da begynte også tumor og skrumpe. Da. Slik at man visste fra enkeltpasienter at immunsystemet hadde evnen til å måtte drepe kreft. Men det var grunnen til at dette så på en måte lite fra naturen sin side, at vi må hjelpe på det med nallotransplantasjon, det at infeksjoner så mye, mye farligere. Ikke sant? Historisk sett, går man bare 100 år tilbake, så var det mye mer sannsynlig å dø av en lungebetennelse I 40-årene enn å dø av kreft I 40-årene. Ikke sant? Der skjedde jo spanskesyken for 100 år siden gjennomsnittlig levetid. Ikke sant? Så immunsystemet vårt, historisk sett, på en måte drillet på å gjenkjenne infeksjon og ikke på å gjenkjenne kreft. Et annet moment det at hos pasienter med kreft, så, og spesielt blod- og benmarkskreft, så driver kreftcellen og lurer immunsystemet deres, litt sånn som gjøkungen. Da. Disse T-cellene prøver å på en måte få næring og få stimulering av immunsystemet. Slik at det å bytte et immunsystem forstyrrer denne narrespillet immunsystemet driver med overfor kreften. Da. Slik at effekten av allogen stamcelletransplantasjon og på en måte bytte ut hele immunsystemet, da, det en å kunne gi maks dose cellegift på samme måte som en autolog, men det også å starte på nytt og bryte disse barrierene da. Som på en måte ligger der litt fra naturen sin side, og så får man også fra en annen person som har andre på en måte, karakteristikker av kroppen sin, som på en måte kreften vil gjenkjenne som fremmed. Slik at vi ønsker alltid at donor skal reagere med pasienten. Det på en måte en side ønsket, det det som gir kreftbehandlingen, men det også uønsket, for at det gir nemlig bivirkninger av transplantasjonen. Og den bivirkningen av transplantasjonen, det det vi kaller transplantat mot vertsykdom. Og dette var det man var så redde for på 60- og 70-tallet, da de begynte å transplantere, for da fikk veldig mange av pasientene denne sykdommen, og veldig mange døde av dette. Men dette har vi på en måte gjennom bedre matching av donorer og bedre medikamenter lært oss å håndtere og forhindre I større grad. Først når pasientene får det, så behandler vi også flere medikamenter og behandler det med, da. Og GVHD finnes på en måte, som to varianter, en akutt som kommer tidlig etter transplantasjonen, de 36 første månedene, og sent som på en måte, kommer litt I forskjellige organer. Da. Kronisk GVHD
i liten grad assosiert med den beste overlevelsen. Det de pasientene som får litt kronisk EVD, som har minst risiko for tilbakefallen. Ikke sant? Og det jo logisk. Litt immunaktivering, som ikke plager pasienten for mye, det gir minst risiko for tilbakefall og best overlevelse. Ikke sant? Når man snakker om allogen transplantasjon, så må man måtte være klar over at det finnes en inndeling på forskjellige nivåer. Da, ikke sant? En ting allogen, det for andre. Så det hvilken give man har, og så hvor også det kommer fra. Da. Som jeg forklarte i sted, det at når vi på en måte, så det litt sånn lett å måtte blande begrepene, men ja. Og forløpet her ganske likt som ved autolog. Som jeg beskrev i sted, ikke sant? Det innleggelse cirka en uke cellegift, og så det cirka fire uker, og så skrives man ut. Men cellegiften her nok litt tøffere enn ved autolog, og immunsystemet mer svekket, og pasientene har nok fått litt mer behandling, ofte på forhånd enn de har ved autolog, så her dødeligheten den første tiden mye, mye høyere. Og dere ser nå, der står det P3, det husker ikke, jeg tror det 2017-2020 eller noe sånt, så det cirka 14% av pasientene var på intensiv, av de som ble i denne to-ukers-perioden. Og dødeligheten for alle vi transplanterer i denne perioden cirka 2-4%, så dette en tøffere behandling. Så man må være helt sikre at pasientene på en måte fit for fight når de går inn i denne behandlingen. Men ikke sant? Vi lærer, vi har bedre utvelgelse, vi har fått mer skånsomme cellegifter, slik at dere ser denne dødeligheten går nedover, men den fortsatt ikke, den fortsatt betydelig. Og her veien videre, ikke sant? Du husker ved autolog, så var det bare 3 måneder så immunsystemet begynte å komme ganske bra opp. Men ved allogen så tar det 1-2 år for immunsystemet å vokse skikkelig ut. Så det sånn i starten så trenger pasienten immundempende behandling, og den immundempende behandlingen for at donor og pasient skal bli akseptere hverandre. Men målet å fase den ut slik at den kan avsluttes helt, og at denne effekten mot kreften skal komme for fullt. Blir man hjertetransplantert, så må man bruke immundempende livet ut, mens ved benmarkstransplantasjon så kan de veldig, veldig, veldig mange slutte med immundempende behandling i løpet av det første året. Og noe av det som har gjort at vi kan transplantere flere og gjøre det mye, mye bedre, det at den immundempende behandlingen blitt mye, mye bedre. Vi har begynt å bli det som vi kaller da kaninblod eller kaninserum, og da reduserer vi antall pasienter som får avstøtning, altså GVHD, veldig, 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 veldig masse. Jeg skal vise tallene etterpå. Så det noen som også noe som får cyklofosfamid i en høy dose etter transplantasjon, det oppnår noe av det samme. Og så har vi også fått nye medisiner å behandle GVHD med Jakavi, en sånn signalhemmer som Alexander snakket om i sted. Så vi transplanterer nå, så hvis dere ser her, fra 2015 til 2017 så var det cirka 15% som fikk alvorlig GVHD, og nå vi nede i cirka 4,5%. Og dødeligheten hos de pasientene rundt 2%. Skal vi se. Med kronisk GVHD for å ligge på rundt cirka halvparten av pasientene som fikk kronisk GVHD, og kronisk GVHD redusert livskvalitet, så vi nå nede i cirka 19%. Og for de som på en måte har alvorlig kronisk GVHD, det roughly det de som har redusert livskvalitet av GVHD, så det nede på 11% sammenlignet med 23%. Så disse nye behandlingene har gjort at de etter transplantasjonen så det veldig færre som får alvorlige komplikasjoner, men det fortsatt en del som får det. Og det fortsatt veldig viktig for oss å signalisere at det en del av pasientene som vil få alvorlige vedvarende plager. Problemet etter transplantasjonen det at immunsystemet bruker tid på å vokse ut. Og skjer denne utvoksingen for sakte, så det et område her hvor cellegiften vi har gitt her nede ikke har effekt lenger, hvor tilbakefallene kommer. Vi pleier å si til pasientene at ca. 20-30% av pasientene vil få tilbakefall. Og det grunnet en brist i hvor raskt immunsystemet vokser ut. En donor stiller opp frivillig. Vi vet ingenting om donor når vi bestiller dem, annet enn at de en frisk blodbankgiver. Alle donorer forskjellige. Antall celler vi får pasientene forskjellige.
hvordan pasienten aksepterer cellene forskjellige, og dette påvirker hvor raskt immunsystemet vokser ut, og det påvirker også rett tilbakefallsrisiko. Dette våre egne tall, da, tilbakefall. Så dere ser cirka, her det cirka 13% i den siste perioden som får tilbakefall. Og dette på en måte den viktigste årsaken til redusert overlevelse etter transplantasjonen, da. Det tilbakefallene. Hvis vi ser på total overlevelse etter transplantasjonen, så ligger cirka toårsoverlevelsen på ettårsoverlevelsen på cirka 85%. Men det tilbakefallene som det, på en måte, det store problemet, da. Ikke stort problem, men på en måte, hovedproblemet. Hvordan kan vi forbedre dette da? Jo, ikke sant? Det denne balansen igjen da. Jeg sa økt GVHD gir mindre tilbakefall. Men økt GVHD gir også eller lite GVHD gir også eller økt GVHD gir redusert livskvalitet og overlevelse. Ikke sant? Det vi tror av og til at disse T-cellene når de kommer inn i pasienten at de har ymse årsaker da, blir sliten og late eller for få eller kanskje vi har vært uheldige og vi bare fått gamle T-celler fra donor. Den hang litt her, sånn. Og en måte vi kan forsøke å bryte dette på, å gi påfyll av donorlymfocytter. At vi ber donor komme tilbake, og så høster vi da litt hvite blodlegemer fra donor, og så gir vi det. Og da vil de komme nytt inn i pasienten, bli aktivert av de tingene som skjer i pasienten, og på en måte dytte i retning av GVHD. Og dette en balansegang. Gir vi for mye T-celler, så får pasienten alvorlige livstruende bivirkninger. Og gir vi for lite, så oppnår vi det ikke. Men dette en behandling vi bruker nå i økende grad. Jeg skal komme tilbake til hvorfor litt vi bruker det i økende grad. Men dere ser her nå, ikke sant? Nå i 2022 så ga vi rundt 15, i 2023 så tror jeg det ble roughly like mange, og vi har enda flere i år da. Men ikke sant? Den en behandling som assosiert med GVHD. Så det en balansegang dette her. Det ikke bare å gi disse cellene, og så problemet løst. Så det vi gjør nå, en av de tingene vi, som jeg på en måte vil fortelle om i dag, at vi har en studie pågående nå, hvor vi hjelper molekylære metoder kan fange opp tilbakefallene mye tidligere enn vi kunne gjort før. Da. Før så kom ofte tilbakefallene her, ikke sant, i det immunsystemet vokser ut. Skal man se, men hvis vi tester nå underveis, så plutselig finner at hei, her det mikroskopisk sykdom som vi før ikke kunne si, så kan vi bestille disse donorlymfocyttene, og så gi de her, før tilbakefallet kommer skikkelig. Det henger litt her. Jeg tror det har hatt bedre dager denne pointeren. Slik at vi liksom kan avbryte tilbakefallet. Og denne studien tilbyr vi nå de med akutt leukemi eller myelodysplastisk syndrom vi transplanterer, og så følger vi det med molekylære markører, slik at vi får vite om det kanskje en av 10.000 cellkreftceller igjen på 3 eller 4 eller 5 eller 6 måneder. Så nå tar pasientene litt hyppere benmarksprøver. Det litt kjipt, men det har en godt formål, og det på en måte kunne fange tilbakefallene før, for å se om vi med denne behandlingen kan redusere tilbakefallene. Det et spørsmål. Jeg vil lurer på hvor mange enheter med lymfocytter du tar det også. Jeg bruker det. Hvor mange enheter med lymfocytter tar du ut fra donor? Jeg fikk 3, og så var det en. Ja. Så den ligger liksom på lagring? Du spurte om antall vi tar antall doser. Altså vi ber om å få 4-5 doser. Ja. Hvis du vil vite nøyaktig celletallet, så det 0,2 milliarder per kilo kroppsvekt T-celler. Ja. Ja, som vi ber om å få fra donorsenter, men det er ikke alle som har like mye lymfocytter i blodet. Ja. Dette er ikke, jeg har endret veldig masse på en for en i studien, slik at det ikke skal være gjenkjennbart, men ikke sant? Her ser dere det restsykdom etter transplantasjonen, 28 dager, 57 dager, 93 dager, og her det plutselig vekke, og det som har skjedd her at pasienten har fått GVHD. Ikke sant? Så dette et veldig viktig verktøy nå for å kunne, at vi trenger i fremtiden for å kunne forbedre transplantasjonen og redusere tilbakefallene. For alt ved transplantasjonen en balanse. Vi kunne gitt mindre immundempende behandling på starten. Da ville vi fått mye mer GVHD og mye større dødelighet.
Vi kunne gjort mye mildere transplantasjon. Da ville vi fått færre på intensiv, men da ville vi på en måte fått mer restsykdom på dette tidspunktet. Så dette er på en måte det å måle denne restsykdommen, er et nytt verktøy da, for å kunne forbedre dette. Så vi har ca. 30% til nå, og vi håper å kunne komme et sted mellom 60 og 90 pasienter. Da. Dette er en nordisk studie. Så vi håper å få ca. 200-250 pasienter totalt, og så vise at dette faktisk reduserer antall som får skikkelig tilbakefall. Ja. Det som er en issue, da, det er at befolkningen blir eldre, og det ser vi i våre materialer også, ikke sant? Gjennomsnittsalderen har økt lite her, men dere ser her oppe, så begynner den å krype oppover i 70-årene. Og det skjer et eller annet når man blir 70, da begynner man å tåle transplantasjon mye dårligere. Disse fire ukene med slimhinneskade og infeksjon, de tåles veldig dårlig. Og vi må gjøre mye tilpasninger, men på en måte, vi føler vi har blitt mye bedre å gjøre det. Og dere ser her, 2012 gjorde man ingen over 55, ser dere, nesten. Nesten ingen over 60, og her begynner 70-åringen å komme da. At vi gjør det nå mer og mer i 70-årene, men i 70-årene, som jeg sa, ikke sant, alt dette er en balanse. For gir vi en for mild transplantasjon, så kommer bare tilbakefallene, og da kunne man likevel ofte droppet å bli transplantert. Det er det som er dilemma i dag. Så en av de tingene som er nytt, da, det er at det er kommet lavintensiv cellegiftbehandling, som tåles mye bedre, og jeg sa først at det er viktig at det er lite kreft før man transplanterer. Og grunnen til det er at immunsystemet rekker ikke opp, altså på en måte bare får toleranse hvis det er for mye kreft ved transplantasjonstidspunktet. Slik at derfor har vi før på en måte gitt veldig mye cellegift for å få kreftmengden ned og så transplantert, men nå har vi fått nye cellegifter som gjør at det er mye mindre skadelig. Da. Slik at denne nye lavintensive nå har jeg blitt byttet om, beklager, det skal stå lavintensiv her. Ikke sant? Det er litt færre som har effekt, men det er mye bedre tolerert. Pasienten kan være mer hjemme, ofte poliklinisk. Og det er lavere responsrate, men det gir, men på en måte det gir færre infeksjoner. Skjer det at vi vet ikke helt på en måte, om vi ved å bruke denne lave dosen med cellegift, fordi med akutt leukemier, kanskje gjør pasienten en bedre tjeneste enn ved på en måte å gi tøff behandling. Slik at det vi har nå er at vi har en studie hvor vi skal telle opp alle pasientene som transplanteres fra 2010 til 2023. Og så skal vi se på en måte om disse pasientene som i starten har fått lavintensiv kjemoterapi, for de har vært, man har antatt de har på en måte vært for dårlig til å tåle tøff, så har de likevel blitt transplantert, og de har likevel måtte ha bedre toleranse for transplantasjonen da. Så det er vi ferdig med å sette opp nå, og så skal vi tenke å følge hva som skjer endringen i løpet av 2020-årene, for å se om på en måte det er flere som kan transplanteres, spesielt hos de eldre over 70, hvis man bruker en litt mer sånn soft approach inn til transplantasjon. Sånn, det var egentlig det jeg hadde tenkt å si i dag om transplantasjon. Jeg brukte en halvtime, slik at Fredrik skulle få litt mer tid til Matosen. Tusen takk, Tor Henrik. Og dette er jo et komplisert tema. Kommer dere andre til å gå litt inn på om CAR-T kan komme til å erstatte transplantasjon? Jeg tror det kommer til å erstatte, men... Ja, det var vist ikke lyd, og det beklager jeg, men... Om CAR-T kommer til å erstatte transplantasjon? Ja. Ja. Nei, jeg tenkte Ingrid kom til å snakke litt om det, men... Du kommer inn på det. Ja, men det er fint, da tar vi det senere. Men sånn det er... Det korte svaret er, i dag gjør det ikke det, for jeg kan tenke deg at transplantasjon er en tøffere behandling. Man transplanterer et helt immunsystem, måtte både positive og negative sider. Og det vil si at et sånt immunsystem, når man først får det inn, har vedvarende og lang og god effekt. Problemet med CAR-T som det er i dag, er at det har ofte ett mål, og det benytter én mekanisme, og på en måte det kommer, ikke sant, naturen er slik at der kommer det på en måte ting som gjør at effekten forsvinner etter hvert.
Så i dag så CAR-T blir ikke det erstattet av allogenstasjonell transplantasjon, men man håper jo når man får bedre CAR-T-produkter at det skal kunne skje da. Det da andre spørsmål? Det spørsmål bak i salen. Gunnhild? Nei, jeg bare egentlig et spørsmål, for jeg har egentlig aldri helt skjønt hvorfor når du har myelomatose, at du bruker autolog transplantasjon og ikke allogen, hvis det kan kurere noen. Ja. Nå, vi gikk gjennom dette med Fredrik for 2 år siden. Og i noen land så gjør man allogen stamcelletransplantasjon hos myelomatosepasienter. Problemet er bare det, er at den første 100-dagersperioden med på en måte 2-4% dødelighet og 14% på intensiv, den hos myelomatosepasienter mye høyere. Så har det kommet mange mye mer skånsomme behandlinger som gir veldig mange leveår. Da det en alt for stor risiko å ta. Men det vi har sagt i dag i handlingsprogrammet at hvis man veldig, veldig sprek, og hvis man under 55, fordi alder betyr noe her, det sånn at jo yngre man jo bedre tåler man transplantasjon. Og hvis man har en myelomatose som genetisk sett og utfører respons har veldig alvorlig prognose, så gjør vi av til allogen. Men det da kan man ta risikoen hvis pasienten selv innforstått med risikoen, ikke sant? Men det en veldig stor risiko for en myelomatosepasient å ta og bli allogen stamceller transplantert. Potensialet til å miste leveår kjempestort. Da ser det ut til å være stille i salen, og Tor Henrik, tusen takk for at du kom. Ja. Du nevnte handlingsprogrammet, og det jo det hematologiske handlingsprogrammet som brukes av myndigheter og brukes i Norge. Mm. Og der jo du hovedredaktør. Så da vet vi også hva han holder på med på fritida. Men jeg vil gi deg et glass honning og si tusen takk for innsatsen, og takk for at du har vært med oss. Ja.